Ben de peki nasıl oluyor bu arkadaşlar ya? Nasıl gidiyor? Gracias.
like for the dust. Oh gosh, the fitness days are not in it. Huh? Oh, you found. The one that I do too. Oh, no, remember the fitness days. Uh-huh. Denne knebeinet sin. Hvor lenge ikke lett den, så begynte han igjen. Så fant han jo aldri ut den. Heldigvis stevet han etter to dager med mareritt. Jeg lurer på det der som vi kaller Siri Siri, ikke? Det er så stor at jeg ser ekstremt stor forskjell på det. Gress og forhavet, faktisk.